Thomas, nå har det vært et opphold i Jetligaen. For deg har det vært bra. Nå er du tilbake igjen, skal spille mot Stjernen i morgen. Ja, jeg gleder meg til å spille igjen. Det har vært litt lengre opphold enn det de andre har hatt. Men ja, nå gleder vi oss til å spille kamp igjen. Det blir jo en jevn kamp i morgen mot Stjernen. Det deles ut tre viktige poeng, så de skal vi ha. Det har vært skader på laget. Philip har fremdeles karantene, men både du og Fischer er tilbake. Det blir en spennende kamp. 28 poeng har begge lag som møtes i morgen. Ja, absolutt. Skade vil alltid være, og når noen er skadet så må andre steppe opp, og det er vi gutta som er. Skal spille i morgen, det er vi klare for å gjøre. Det er 10 kamper igjen på Jordal. Hvordan er det å starte nedtellingen for fullt nå? Nei, det blir jo litt vemodig å reise bort fra Jordal. Det er jo her vi har, spesielt jeg har vokst opp her og gått rundt i de gangene her hele livet, så det er klart det betyr mye for meg å spille på Jordal, så det skal nyte de siste kampene. Tror du det sitter mange hjemme som ikke har vært på kamp på lenge? Hva vil du si for at de skal benytte sjansen nå? Nei, må komme. Støtte oss de siste kampene vi har igjen på Jordal, så skal vi ta de poengene som er igjen å ta. Det var en uheldig kamp mot Lillehammer i den tredje perioden. Hva er dere fokusert på nå? Nei, Lillehammer-kampen har vi prøvd å glemme så fort som mulig. Vi fokuserer nå på å ta de poengene som kommer. Det er jo tøft opplegg nå fremover med fire kamper på 8 dager, er det vel. Så ja, bare prøve å ta med oss de poengene vi kan få med oss.